Hjertelig velkommen til Ordet og Israels TV-sendinger. Disse sendingene har vi valgt å kalle Israel Guds klokke. Det gjør vi fordi Israel, helt siden Abraham ble utvalgt for 4000 år siden, har hatt en sentral plass i bibelhistorien, i frelseshistorien og i det politiske bildet. I løpet av disse sendingene skal du få høre forkynnelse fra to av våre forkynnere, Gordon Tobiassen og undertegnede. I dag skal Gordon undervise under temaet «Guds løfter står fast». Vi skal også vise dere reportasjer fra Israel, og vi skal bli bedre kjent med flere norske forkynnere som har hjerte for folket og for landet. Vi har også fått med oss sangerinne og artist Anette Augdal. Anette, hun gjør dette her på heltid. Hun tilhører pinsemenigheten Philadelphia i Fredrikstad, og henne skal vi sette over til med en gang, så hun kan få innlede dette programmet. Vær så god, Anette. Herre, ditt navn, hvor herlig det er. Herre, ditt navn vil vi elske. Det er en salve, og du er oss nær. Alltid vil du. Offerland, vår kong.
har lyst til å dele en salme med dere. En salme som jeg synes er fin, og som minner oss på at Gud fortsatt er trofast mot sitt folk og mot landet Israel. Det er altså da salme 121. Jeg løfter mine øyne opp mot fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Han vil ikke la din fot vakle, din vokter vil ikke blunde. Se, han blunder ikke og sover ikke, Israels vokter. Herren er din vokter, Herren er din skygge, ved din høyre hånd. Solen skal ikke skalle deg om dagen, heller ikke månen om natten. Herren skal bevare deg fra alt ondt. Han skal bevare ditt liv. Herren skal bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evigtid. Nå skal dere få møte en kjent forkynner fra de frie evangeliske forsamlinger. Han heter Yngvar Pettersen. Yngvar, han har lang fartstid som pastor og som predikant, og pensjonisten, han er fremdeles aktivt med i tjenesten. Nå skal dere få høre hvilken plass Israel har i Yngvars forkynnelse. Han har bak seg en 43 år sammenhengende pastortjeneste. 85 år gamle Yngvar Pettersen tok ingen pauser før han ble pensjonist. Og han er krystallklar når vi spør om det er mulig å unngå å snakke om Israel i dagens forkynnelse. Hvis man ikke har med Israel i sin forkynnelse, er det noe haltende og mangelfullt. Det er helt umulig, etter min mening, å unngå det. Israel står så sentralt i hele Bibelen, i frelseshistorien, den profetiske historien, i verdenshistorien og den politiske historien. Altså, alt det som har med politikk også, har på en eller annen, i alle tider, hatt en viss tilknytning til Israel. Det er så sentralt at det er helt umulig å unngå. Vi møter Yngvar i Salem, Mjøndalen, et bygg fra 1922. Han var pastor her i 8 år og minnes mange sterke møter innenfor disse veggene. Og Israel har stått sentralt i mange prekener fra lokalets talerstol. Bibelen er egentlig en jødisk bok. Det er jødenes historie som står i sentrum. Vi må se det i den dobbelthet som profetor har. Det som står der var til den tids generasjon, samtidig. Så sier jo Bibelen at alt som før er skrevet også i lærdom, for vi skal ha håp og trøst, eller en trøst som skriftene gir. Så at vi må aldri glemme at det er Israel, egentlig, men samtidig henter det inn i den frelsehistorie i nåtid. Og det er veldig viktig. Samtidig ikke gå så langt da, som å si at alt det som står om løftene til Israel, i det gamle testamentet, det er satt ut av kraft, som kirken mener. Erstatningsteologien er farlig. Yngvar Pettersen har tjenestegjort for Den frie evangeliske forsamling i Arendal, i Bergen, i Drammen 2 ganger, Oslo, Horten og på hjemstedet Mjøndalen. Og selv om han i mange år har vært pensjonist, underviser han ofte fra Guds ord. Og han undrer seg over at ikke alle menigheter har like god plass til Israel som man etter hans mening burde ha. I hvert fall bryr seg om det, har kanskje vært sterkt sagt, men de har i hvert fall veldig liten plass for Israel. Skal begynne med de som er minst da. Da er det jo bare å si det, og da er vi kanskje arrestert på det, men det er greit, jeg går gjerne for den. Den norske kirke har jo ikke peiling. De har jo plassert Israel ut av historien. Det er ikke mange, men det er noen frikirkesamfunn som ikke har Israel på plass som de burde. Og de som er mest Israels-fokusert, det er den, ikke misforstå, men den mest karismatiske delen av frisikkeligheten, som er veldig sterke og klare i sin bibelske forståelse av Israel. Yngvar Pettersen er også klar på at den generelle motstand mot Israel også har fotfeste blant kristne. Det er alt for mange innen kristenheten som ikke støtter Israel, fordi de ser ikke hvor viktig Israels plass er i hele sammenhengen.
Det står et underlig ord i Jeremias 31, hvor Gud sier at mine lover og bestemmelser er bygget med egne ord. For Israel står fast, dersom de brytes, sier Gud, da skulle hele verden falle sammen. Da skulle solen slutte å stråle. Da skulle stjernene falle ned. Altså hele vår tilværelse som menneskehet, som skapning, ville falle sammen totalt dersom Gud glemte Israel. Og det er noe som ikke får tenke på. Det er kolossalt viktig. Israel er Guds klokke. Vi vet på en klokke så er det en lille viser, og det er en stor viser. Lille viseren på denne klokka, det er Israel. Den store viseren, det er alle de andre tegnene. Men når det gjelder Israel, hva er det som gjør dette folket og landet så veldig spesielt? Mange skriftsteder kan vi løfte fram. Og først og fremst er det jo alle løftene Gud har gitt dette folket. I Romerbrevet, i det tredje kapittel, så står det vers 1, «Hva fortrinn har da jøden?» Og så sier han i vers 2, «Mye på alle vis, først og fremst, og legg merke til det, først og fremst, Guds ord ble betrodd dem.» Så det jødene vi kan takke for, vi har Bibelen. Det er fra dette folket vi har fått løftene, vi har fått Bibelen, vi har fått profetene, apostlene, og fra dette folket har vi fått vår Herre og Frelser, Jesus Kristus. Når det gjelder da dette landet og dette folket, så vet vi de er spesielle. Og grunnen til at de er spesielle, som jeg sa, det er på grunn av løftene Gud har gitt dette folket og landet og byen Jerusalem i Guds ord. Og Guds ord er det som er det avgjørende for alle tider. I 3. Mosebok, i det 25. kapittel og vers 23, så står det «Meg hører landet til», sier Herren. I dag er det jo stor dissens. Palestina-araberne vil ha en del. Vi vet hvordan de har delt opp landet, men det er ikke arabernes land. Og egentlig så er det heller ikke jødenes land. Men Gud sier, nei, hører landet til. Det er Guds land. Og så er det Gud selv som har bestemt å gi dette folket landet. Så Gud har omsorg for dette landet. Og derfor sier han i 5. Mosebok kapittel 11, vers 12, «Det er et land som Herren din Gud bærer omsorg for. Altid, sier han, hviler Herren din Guds øyne på det, fra årets begynnelse og til årets ende. Tenk for noen løfter.» Jødene selv, de er veldig tydelige på, og så sier de, «Som et tre ikke kan overleve uten sine røtter, som er dypt festet ned i jordlaget, så kan vi, det jødiske folk, ikke leve uten vår konkret forbindelse til Israels land. For å ta et vers til, i 1. Mosebok 17, vers 7-8, så sier Gud selv, han har gitt dette landet til arv og eiendom. Og så sier han, for alle tider. Og dette er Gud selv som sier det. Vi vet dette folket, de har vært ute av landet 2 ganger. Hvis du regner når denne Jakobs familie dro ned til Egypt, så blir det 3. De kom fra Egypt til landet, og det var i Egypt de ble en nasjon og et stort folk. De ble ført til Babel i år 70, og de kom tilbake etter 70 år der. 3. gangen var det Jesus talte om at de skulle spredes. Og vi kjenner til hvordan de nærmere over 1900 år har vært ute i diasporaen. Og så sier Herren selv, han skal dra de tilbake til landet. Og nå er de kommet tilbake for 3. gang, om du vil, og de er kommet tilbake til landet for å bli. Dette landet har de bygd opp de 72 siste årene, og så har de gjort til og med ørken, som Jesaja beskriver, til en Edens hage.
Amos sier i det 9. kapittel, vers 15, «Jeg skal plante dem i deres land, og de skal aldri mer bli rykket opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren, deres Gud.» Så jødene, de bor i dette landet i dag, og de har dyrket opp, som jeg sa, de siste 72 årene, og det er et mønster, dette landet, og de ligger i fremste linje på de fleste områder. Men Israel er i dag presset ifra en hel verden. EU presser de, FN presser de, og vi vet den arabiske verden er veldig på hugget, så Israel er inne i en vanskelig tid, den vanskeligste tiden siden staten ble opprettet i 1948. Men Gud har kontrollen. Og derfor er det slik at det er viktig at du er klar over, du som lytter nå, til andakten. Gud har tatt ut dette folket som sitt eiendomsfolk. Det andre, de skulle ut av landet et par ganger, som jeg nevnte. Men Gud har dratt de tilbake. Og hvordan er det Gud samler de tilbake i landet nå for siste ganger? Jo, det beskriver Jeremias. Han bruker først fiskerne. Og fiskerne, det er med. Og jeg har jo vokst opp der ute ved Lindesnes og har fisker. Og fiske, det er en mild form for jakt. Men når han bruker fiskerne, så er et bilde på sionismen, lengselen tilbake til landet. Men når ikke det går, så skal han bruke jegerne. Og i dag ser vi jegerne et bilde på antisemitismen. Og hva er det vi opplever? Aldri har antisemitismen vært så stor i Norge, i Europa, utover i verden. Så til og med i USA, som har hatt en positiv ledelse under Trump-administrasjonen, der er antisemitismen utrolig voksende. Men da er det viktig at du er klar over Gud står bak sine løfter. Og da finner vi i Jeremias 32, så sier han, «Jeg vil glede meg over dem, gjøre vel imot dem. Jeg skal plante dem i dette landet i trofasthet.» Og så sier han, «Av hele mitt hjerte og av hele min sjel.» Så Israel, folket, landet, er et mektig tegn. Der er ikke noe land i menneskehetens historie som har blitt angrepet så mange ganger, over 7 ganger med hærstyrker, flere ganger med terror og intifada, i sitt 72 år nyere historie. Og på tross av dette, så klarer de å være ledelsen på de fleste områder. Israel er jo et mirakel, for det ble dannet 3 år etter 2. verdenskrig, etter at 6 millioner jøder ble drept. Og de som var med og forsvarte Israel i 1948, det var de som kom ut fra konsentrasjonsleirene, utmattet, svake, men de kjempet for landet, og de visste, her hører vi hjemme. Når du snakker med jødene, og de ser tilbake på disse 72 årene, så sier de, dette ble mer enn en drøm som har gått i oppfyllelse. Vi har fått så mye mer, og vi gleder oss over hva vi har fått til. I dag er det 9,3 millioner innbyggere i Israel. Og vi vet når det gjelder dette landet og dette folket, så er det svært viktig at vi er klar over løftene Gud har gitt til dette folket, de står han bak. Han er ikke ja og nei, men ja er det blitt i ham. Og vi ser hvordan Gud, hadde det ikke vært for Gud står bak sine løfter, ja, sier de, da hadde vi aldri, aldri overlevd. Derfor er jeg veldig glad for at jeg kan si, han sover ikke, han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Han våker over sitt folk, han våker over sitt land, og han skal føre retten fram til seier. Så husk på det, Guds løfter til dette folket, de står fremdeles fast. Amen. Jeg står i din nærhet, Jesus, du er her. Så var
jeg står i din nærhet. Jesus, du er her. Så jeg er 22 år gammel. I Bibelen så kan man lese flere plasser om Genesaretsjøen, om at Jesus, han var i området rundt Genesaretsjøen. Han var flere ganger der borte for å snakke til folket om Guds ord. Han var blant annet på sjøen og stillet stormen, det er en kjent fortelling, og at han gikk på vannet. Grunnen til at Genesaretsjøen blir så spesiell for meg, er nok at det er en av plassene i Israel hvor de nødvendigvis ikke satt en kirke over. Men det er en plass hvor jeg kan få lov til å komme, jeg kan få lov til å sette meg i en båt, sånn som Jesus også gjorde da når han levde. Jeg kan få lov til å seile der ute med litt lovsang i bakgrunnen, og tenke over at Jesus faktisk har vært her. Det er noe det ikke, det er ikke gjort noe som helst med plassen. Den norske bevegelsen Ord og Israel har en visjon. Jødene får Bibelens syn på Jesus som deres Messias. Den kristne menighet får Bibelens syn på Israel. Organisasjonen gir støtte til flere tiltak som omfatter både jøder og arabere. Bli bedre kjent med arbeidet. Se vår nettside ordetogisrael.no. Da gjenstår det bare for meg å si takk for følget i dag. Vi håper du har hatt glede av forkynnelsen til Gordon Tobiassen, blitt litt bedre kjent med Yngvar Pettersen og nytt nydelig sang og musikk fra Anette Augdal. Hvis du vil vite mer om hva vi i Ord og Israel står for og underviser, så kan du besøke oss på hjemmesiden ordogisrael.no, eller du kan besøke vår Facebook-side. Vi takker for i dag, håper du har kost deg, og så ses vi igjen neste gang vi er på lufta. Hei så lenge!